Velkommen til Image Akademiet, Makeup-artistskole I Oslo. Her står jeg foran en av reklameplakatene. Den som har laget denne bodypainten, jeg går litt unna så dere ser det, det Linda Røhmen, som faglig leder på Image Akademiet og bodypaint-artist. Jeg underviser også her, som jeg har sagt tidligere, I perukker, hårstyling og en del teatersminke og ulike makeup-fag. I tillegg til å jobbe film og TV og teater. Nå I dag så har vi en litt spesiell dag. Jeg sniker meg inn her på fotoshoot. Her Linda Røhmen, the famous bodypaint artist. Hei! Hei! Hva det du holder på med her, Linda? Ja, nå må jeg gå hen her så vi får komme her bort I lyset. Nei, dette, nå holder vi på med VM I ansiktsmaling faktisk. Så da skal vi male, da liksom temaet fra brystet opp. Så her jeg med meg vakre Randi. Som din modell. Ja. Mm. Jeg og du har jobbet sammen en del samarbeid på Bodypaint VM tidligere, men I år så du med I ansiktsmaling. Men vi har, og hvert år så det ulike temaer. I år så valgte du, nei du valgte ikke, men det var et tema som het, hva het det igjen? Ja, temaet her historical moments. Så poenget jo at når man konkurrerer I verdensmesterskap, så må man finne, man må finne en historie som ingen andre har. Så, og det kan godt være at noen har samme på en måte under tema som meg. Mitt historical moment tsunamien som skjedde I 2004. Skal jeg prøve å holde meg? Jeg snakket med Randi om det I sted, men nå får jeg liksom frysninger når jeg skal fortelle, for jeg synes denne historien ufattelig trist, kanskje fordi jeg selv også mor, sant? Ja. Og har en familie, men dette handler altså om svenske Sara. Mm. Jeg leste historien, jeg lurer på om det var I Dagbladet, for mange, mange år siden, som reiste til Khao Lak I Thailand sammen med sin utkårede, mora og sønnen sin, som 2 år gammel. Og de reiste der for å gifte seg. Så første juldag så gifte de seg I Thailand, og var veldig fornøyd. Andre juldag, så kom de ut av hotellet, så innså de at det var veldig, veldig stille. Og så så de horisonten på havet, og så at det var noe som vokste seg større og større og ble mørkere og mørkere der. Og Sara sa at det var en lyd som var vanskelig å beskrive. Det var en lyd du allerede hørt før. Det var sånn at det var 1000 biler som kjørte på samme tid. Den skilte jo over dem. Sara rakk å ta opp sønnen sin, og rakk å se mora I øynene. Før bølger bare slo over dem. Og når bølger var på vei tilbake igjen, så dro han også ut sønnen av armene sine. Og da kunne hun ikke gjøre noe med det, hun kunne bare se han forsvant I bølgerne. Så hun så jo etterpå at veldig mange andre ble gjenforent, de fant hverandre og grein og klemte hverandre. Men det var ingen som kom løpende I armene på Sara. Hun var helt alene. Mm. Så det en historie som jeg synes veldig, veldig sterk, så jeg har prøvd å visualisere den her da. Med elementer fra Thailand og denne monsterbølga som da kommer inn og sluker folks kjære og familie. Ja. Kan du bare, skal vi se, her symboler og fargebruk. Og her har du da altså landsbyen, var det det? Dette litt sånn thailandske bygninger, så her har vi en sånn strand med litt sånn thailandske bungalower. Og så var det greiene på inni, der det masse detaljer her, inni bølgene så det jo døde mennesker, det der? Mm, ja. Ja. Og så det the monster. Det føles jo som at det monster som spiser, eller som sluker de da. Ja, det veldig fint. Her på Aka ser du Sara, som da har mistet alle sine som bare feider ja, vekk. Ja, og her på gåsida. Men... ja, vi står her med gåsehud alle sammen. Det var et sterkt tema. Men grunnen til at vi jobber mye sammen, Linda, jo fordi at vi gjør på en måte 2 forskjellige ting. Jeg gjør parrykker og hårstyling, og du gjør bodypaint. Mm-hmm. Men vi har begge noe til felles, og det det at vi alltid har symboler I det vi jobber med. Ja. Så når jeg lager parrykker og hårfrisyrer, så har jeg alltid symboler. Og i dette tilfellet så skulle de her symbolisere bølgene. Men vi ville at frisyren skulle være pen brudefrisyre.
Og så var vi på Fretex og skaffet en gammel brudehatt som vi demonterte og ja. Så det liksom, kulene liksom bølgeskummet, ja. Bølgeskummet, og så fikk vi en liten sånn sløreffekt her også. Mm. Og det som grunnen til at vi da jobber mye sammen fordi at vi har mye lik arbeidsprosess også. At vi kommer med en idé, og så drodler vi rundt ideen, og begge to driver og tegner ned og tester og prøver og sånt nå, og så er vi jo veldig selvkritiske. Eller hva synes du? Ja, det hjelper, og så spør vi hverandre også. Ja. Så som regel når jeg skal gjøre for et tema, så spør jeg som regel Maria først, hun har så mange syke ideer. Ja. Og så spør jeg om hun har lyst til å gjøre noe parikk. Og så bare baller det på seg derifra. Så det er ofte at vi, når vi ser parikken og malingen sammen, så kommer vi også ofte opp med noe mer da, som vi bare må gjøre. Mm. Så det vi også gjør der, at vi er veldig glad i å bruke farger og symboler, som sagt. Og vi ser jo på dette her som kunst, og har kunstnerisk uttrykk begge to i hver vår gruppe på en måte. Og så har vi jo modellen din, som har vært med før modell for deg, eller? Ja, Randi har vært med mange ganger. Ja. Hvordan føltes det å stå modell i dag? Det er jo ganske krevende, fordi at man må sitte stille så lenge. Og jeg har jo litt uro i kroppen innimellom, så det er, må ha sterk selvdisciplin. Ja. Det var en veldig, veldig god veldig jobb. Bra. Myse stille satt opp. Så ja. Til slutt så fikk jeg ikke lov å spise heller, for det er en dårlig tid. Så, men det skal jeg få lov til å gjøre etterpå da. Ja, så sånne jobber som det her, og jobbe med artister, kunstnere og samarbeid, er det viktig og at man har respekt for hverandre og jobber bra sammen. Hvis dere har lyst til å se mer av Linda Røhmen sin bodypaint, så kan dere gå på din Instagram, for du har delt masse fine bilder der fra tidligere. Her heter det Linda Makeup. Og så har vi, hvis du, modellen vår har lyst til å vise noen bilder. Ja, jeg heter jo da rsweet på Instagram, og så Randi Nordli. Ja, og meg, det er jo Marias Hair, som dere vet hvem jeg er, siden dere er på kanalen min. Og er det noen som lurer på noe, eller har lyst til å fortelle hva de syns om dette samarbeidet, så kommenter gjerne under her. Jeg tagger alle på, så dere kan følge oss på Instagram også. Det hadde vi blitt veldig glad for. Så, på gjensyn!